Takk for det. Det var fire liv vi var pulssupportere som ikke klappet. Det så ikke noe var. Aller først, dirigent av landsmøtet, siden sist vi møttes her, så har jeg fått ære av å overta jobben til Ketil Solvik-Olsen. Mange har gjennom tida kvidd seg for å hoppe etter Wirkola. Det skulle jeg gjerne gjort, å hoppe etter fallskjermen oppleves langt mer utrygt. Og det handler jo om at vi i fellesskap har gjort store, viktige grep de siste årene for å bygge landet, for å investere mer av vår kapital i infrastruktur som bidrar til at folk kan bo, leve og virke over hele dette landet. Når vi av og til blir litt defensiv i distriktspolitikken i debatter med Senterpartiet, så kan vi jo lure på hvorfor vi blir det. Den viktigste forutsetningen for at det fortsatt bor folk i distrikta, er jo ikke at vi skulle ha krevd inn mer penger derifra for å delta ut igjen fra et kontor i Oslo. Men det er jo nettopp at vi sørger for infrastruktur som gjør at de kan skape private bedrifter, som sørger for arbeidsplasser, som sørger for at folk vil bo og leve over hele landet. Derfor er infrastruktursatsingen viktig. Og derfor vil både øke bevilgningene til infrastruktur med 75% siden vi tok over i 2013. Men vi har gjort det samtidig som vi har gjort noe historisk. Nemlig stoppet vedlikeholdsetterslepet på norske veier etter flere tiår. Etter flere tiår der det bare gikk feil vei. Og så har vi gjennomført store reformer. Store reformer som alle er imot helt til vi begynner på dem. Og en av de tingene vi har sett gode resultat på er jo når vi etablerte nye veier. For det har ikke bare redusert utbyggingskostnaden på norske veier med 20 milliarder kroner på de prosjektene de startet. Men det har økt tempoet i veibyggingen, og det har økt samfunnsnytta i de samme prosjektene. Og nå står jo rødgrønne ordførere på trappene nesten hver veke, og vil ha sine prosjekter inn i et veiselskap der ønsker dit peppen gror. Det viser at FRP-politikken fungerer i praksis. Og nå står vi framfor et kommune- og fylkestingsvalg, og nå står derfor også fylkesveiene på trappene. For det er der flest i dag mister livet i trafikken. Det er der standarden er dårligast, og det er der vi har den største felles jobben å gjøre. Ganske enkelt fordi at folk må oppleve gjennomgående, gode veier, uansett hvor i landet de reiser. Derfor skal vi fortsette kampen for mer vei og for mindre bompenger. Og alternativet til oss, enten du bor i distrikter eller du bor i store byer, er altså ikke mindre bompenger, det er mer. Milliarder av kroner som vi tilfører byområder nå for å dempe bompengegiveren til rødgrønne politikere. Vi har et valg å vinne, folkens, bare da får vi bygd landet også i årene som kommer.